your rose-colored glasses on and party on. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, we think we're free. Drink, this one's on me. We roll, chain to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Are we tone deaf? Keep sweeping it under. Your rose-colored glasses on and party on. Hey! Turn it up, it's your favorite song. Andrea! Andrea, du dansa! Ja, jeg gjorde det. Yes, ass! Yes, ass! Du kan danse jo! Det her er popstjerne-materiale. Det er. Okay, kan jeg spørre deg om noe, Andrea? Hvordan synes du det var da? Å være der oppe? Det var kjempegøy. Det var det? Ja. Ja, men ser du? Ja. Det rister litt her ennå, men det er jo ganske naturlig. Men, altså, en ting er jo dansen, en annen ting er jo stemmen, Josef. Ja, men det som var litt av poenget ja. med alt, var at du leverer alltid vokalt sett. Og så vil du også litt ut av din zone. Og jeg vil også se deg litt ut av din zone. Det betyr ikke at du skal danse, egentlig. Det betyr at jeg vil se deg fri. Og se deg ikke være redd for den personen som du egentlig er. Uansett hva det er du skal gjøre på scenen. Og i dag er det mest frislupne jeg har sett deg. Så det vil jeg. Jeg er helt... Jeg kunne ikke vært mer enig med Josef her. Fordi at du har absolutt alt. Han sier jo bare i en passing statement at du lever alltid vokalt. Bla, bla, ferdig med det. Men du leverer veldig bra vokalt. Og det mener jo også Josef. Det vet jeg han mener. Jeg har bare lyst til å understreke det. Det er veldig bra. Det har vært bra hele tiden. Så det som skjer med deg, det er også synlig for meg. Du har en tendens til å forsvinne inn i din egen verden ganske mye. Så du er ikke bevisst hvor du er utvendig, kan du si. Der inne har du det fint, eller hva enn som måtte foregå inn der, men når du står og synger, så er du helt i ett med det du gjør vokalt. Og rytmisk sett, du er veldig bra på det rytmiske. Du er leken og intuitiv helt på plass. Når du også gjør det med kroppen, så trekker du deg ut og fram. Og det er veldig bra for deg, det er jeg helt sikker på, å gå mye mer inn i dansen. Vi kommer til å ha mye å si for hele totalopplevelsen for deg. Ja, ja. Og utad. Det skulle noen ha sagt til meg for 30 år siden. Og Martin? Ja, nei, jeg vil bare si at du har jo imponert oss som vokalist gjennom hele programmet. Men i dag har du tatt mange steg mot det å bli en virkelig artist. Rett og slett. Det er det som skjer. Men det er ikke alltid det som skjer. Det er ikke automatikk i dette. Men i ditt tilfelle så er dansen viktig. Nå må vi fortsette. For din del.